NM 2024 I Bratislava I gang, og det med kanskje tidenes heads-up-felt. Det sinnssyke mennesker som sitter og spiller poker her. Det liksom hele royalty av norske pokerspillere her. Men det en som allerede har slått ut motstanderen sin, Arild Hauga. Jo, det stemmer. Ikke første gang du spiller heads-up I NM? Nei, jeg spilte I Bratislava I fjor også. Hvordan gikk det, ja? Nå var jeg I tapte første matchen. Så nå du allerede veldig mye bedre enn det du var I fjor? Ja. Hvor lenge har du vært I Bratislava denne gangen? Har du vært her I forkant, eller kom du I dag eller går? Eller? Jeg kom på søndag. Så har du har spilt hele Mixgame-festivalen. Hvordan det gått? Egentlig veldig bra. Mer enn jeg forventet. Så. Så bra da. Hva nå det neste runde I heads-up? Vet du hvem du møter? Eller? Nei, jeg har ikke kikket. Det samme hvem du møter nå. Nå nå du klar for hele helgen med heads-up og klar for titel, eller? Hadde vært deilig. Hadde vært gøy, da. Hva planen videre for NM-uka? Hva antar du på kalenderen for å spille? Alt. Du skal spille alt. Du skal ikke da gå veldig langt, da, sånn at du ikke får spilt alt. Arin, gratulerer. Du dagens første vinner I heads-up. Lykke til I neste match, og så skal vi ta og finne ut hvem Arild møter. Men det begynner å dra seg til nå. Folk begynner å ta liv nummer to, og det blir flere som kommer til å ryke ut. Og det kommer til å være store navn som ryker ut allerede I første runde.